Hei og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast, også denne gangen med meg, Klaus og Bent Johan Mosfjell. Hallo, Bent Johan. Hei, Klaus. Bastua har lufta litt ut. Det føles like varmt ut til kveld. Jeg kan ikke klage, sommer er sommer. Det er deilig. Ja, det er alltid greit å reise etter varmen. Jeg tenker på alle mine stakkars venner og familie i nord som sikkert sitter i 6 grader og er på blå skyer og regn, men sånn er det. En ting jeg tenker på nå i disse tøffe tider, det er streik. Jeg vet ikke, jeg skal egentlig til Nord-Norge litt senere på sommeren, hvis SAS flyet går da. Hva tenker du om det, Adi, den streikegreien som foregår? Ja, og jeg tenker litt sånn, i disse tider som er litt spesielle, jeg forstår at folk streiker, men økonomien og alt, hva tenker du om? Jeg tenker i hvert fall at jeg ønsker SAS alt vondt. Jeg har reist med dem en gang i vår, og det var en svindel. De kansellerte avgangene mine og bytte av fly og alt mulig rart. Og oppførte seg som drittsekker. Jeg skrev en artikkel om det på Liberaleren. Ja. Så de ønsker jo egentlig alt vondt. Ja. Håper de går konkurs. Synd at du har boket dem da. Ja, det var ikke jeg, det var svogen min. Når det gjelder den streikegreia, så synes jeg det er ustrategisk å streike nå som flybransjen er kommet i gang igjen. Men det er jeg så stuss over. Men jeg kan ikke så mye om det. Så nei, men nettopp det er jeg så stuss over. Streike når du endelig har klart å komme deg litt i gang igjen. Endelig har klart å få fly igjen. Og så skal man streike og streike. Jeg forstår at du vil ha lønn som andre. Men du skal vel ha en jobb også? Ja, det får de svare på. Men det er jo typisk at det skjer noe midt i ferien. Ja. Jeg har heldigvis ikke boket noe fly i nærmeste tida. Nei, men jeg har også hørt det når det gjelder SAS da, at folk stort sett stoler på dem innenriks, men at de visst nok kansellerer en masse utenriks. Og det er jo et renommert som til slutt vil ramme dem og følge dem her også. Nå er det jo sånn at danske myndigheter skal gå inn og berge SAS til vi skal, fordi SAS eier noe i forhold til Kastrup. De vil beholde det knutepunktet. Dessverre så var jo norske myndigheter ga dem noen nødlån, og de skal kanskje gjøres om til aksjer igjen nå. Det ville vært meget trist hvis Norge igjen skulle eie noen aksjer i SAS. Nå har jeg ikke sjekket opp dette her, men jeg leste en artikkel om hva de diskuterte på Stortingets interne gruppa, om at de var veldig opptatt av å beholde diamantkortet sitt og Star Alliance. Ja. Og Star Alliance, det er jo SAS med. Ja. Så kanskje de har interesser av at SAS består, slik at de får sine billige flybilletter med ekstra poeng, stortingsrepresentantene. Ja, det har ikke jeg tenkt på. Men jeg har ikke sjekket opp om det er riktig fakta, men det er noe som noen kan grave i, som gidder å grave. Jeg liker ikke å grave i offentlige dokumenter. Nei, men det er jo alltid interesse som styrer majoriteten av politikere, fordi at de har en interesse de har kommet inn for. Det er ikke nødvendigvis at det styrer, men på marginen, hvis du må velge mellom to ting og er i tvil, så tror jeg man påvirkes av eller lar seg påvirke ubevisst av hva som passer en selv. Ja. Og stortingsrepresentanter flyr mye, og hvis de har da spesialavtaler med SAS, som de kanskje ikke har med andre, men det vet jeg ikke om de har da, men i så fall så kan det være et insentiv for å gi støtte til SAS. Det var en debatt rundt det der for noen år siden rundt med de kortene, for det var det med, skal de få beholde, for de bruker jo de poengene i politikereisene til å reise til syden og sånt selv da. Jeg husker ikke hva det landet på, men jeg husker det var en debatt på det. Ja, dette her er jo sånne generelle ting, altså hvis du får andre til å betale for det, så får, og du kan få poengene på ting. Men det ser vi jo også på taxien, hvem er det som bruker taxier? Ikke privatfolk, men folk som får betalt av andre. Og da er det greit at det er dyrt, for da er det ikke noe kø, og da får du det. Ja. Så det beste da er jo bare å få slippe kø, og ikke andre bruker det, så har du privilegier selv. Ja. Men nå må vi ikke ta av her. Nei. Men jeg stusser over industrien generelt. For eksempel, Norwegian har så vidt overlevd. Så leste jeg for noen uker siden, så da var de ute og bestilte seg 14 nye fly. De har så vidt overlevd. Først de gjør er å kjøpe fly for flere milliarder. Og igjen, Norwegian også er noen 90% belånt i flyene der. Det er liksom, altså, skal det være risky business? Ja, kanskje det skal det. Kanskje det skal være gambling. Det er som å gå på kasino. Jeg vet ikke. Men kanskje, altså, jeg vil tippe at nå er jo tiden å kjøpe billige fly. Ja, men nye fly er vel ikke billig. Nei, men altså, hvis ingen andre kjøper fly, og flyfabrikken har. Men dette kan ikke jeg noe om. Men det virker som heldigvis Norwegian har På rett vei nå igjen, og det er veldig gledelig, for det er de som har gitt millioner av nordmenn billige flyreiser, og at vi slapp SAS-helvete med de som monopol. Ja. Det har vært bra det. Ja. En ting som ikke er så bra, det er jo det som foregår i Ukraina. Nylig så fylte Xi Jinping, altså sjefen i Kina, 69 år,
Og han feirer ved å slå på tråden til Vladimir Putin i Russland. Og han lover at Kina skulle gi Russland strategisk støtte. Og når han kommer med sånne ord, så blir jeg redd. Samtidig så tenker jeg at Kina står veldig i skvis for at de skal selge alt sin krimskrams til Vesten. Men at de våger å gå ut og si at vi skal støtte Kina strategisk, men hva betyr strategisk igjen? Det vet man ikke. Det vil de vel ha så løst at de kan tolke det i hvilken som helst retning. Ja. Og det er jo skummelt med autoritære stater ja. Som gjør ting. Og jeg er jo generelt sett veldig tilhenger av å vurdere ting fra ulike sider og se ulike argumenter for ting, men når Russland angriper et naboland, så er det en veldig, veldig enkel sak. Ja. Det finnes komplekse saker, så finnes det enkle saker. Ja. Og det at folk har ytret støtte til Putin, ja. Det er sånne ting som man bare slår hardt ned på ja. Og fordømmer. Og at man er helt tydelig på det, at det er uakseptabelt. Det er den klassiske, noen av de verste eksemplene på whataboutism. Det er nettopp det som folk er. Ja, men se hva NATO har gjort, se hva EU har gjort, se hva USA har gjort. So what, tenker jeg. Det betyr ikke at et land skal angripe et annet, uansett hva andre har gjort. Nei, altså det angrepet til Russland er jo ikke noe tvilstilfelle. Nei. Det er helt borte i natta. Ja. Og skjønner du ikke det, så skjønner du veldig lite. Det var allerede borte i natta i 2014. Men det finnes jo en viss andel av befolkningen som er politisk koko. Mm. Ureflektert, konspiratorisk gerne, mm. og folk som mener at Putin har bare drevet med fredsbevaring der, eller et eller annet sånt, mm. er i den krøfta. Mm. Og det må man være helt tydelig på. Ja. Og det er en del av det å være nyansert og se ting fra mange sider og sånn, ja. Er jo det å faktisk også være tydelig på at det er ikke alt som kan diskuteres hele tiden. Nei, altså jeg er jo veldig glad i folkeskikk, respekt, samtale og dialog på ordentlig vis, men så må man noen gang være superklar. Og en episode vi spilte inn for en stund siden, så tror jeg kalte den for Steigane konspitulling. Og da kom det et eller annet motsvar jeg la det ut på en eller annen forum. Hva legger du i det? Hva mener du med? Og den fikk ikke svar hos meg. Fordi det var da en som skulle være interessert, en såkalt liberalist som var interessert å forsvare Steigane, fordi han kanskje innimellom skriver noe fornuftig, mener dem da. Noen områder må man være superklart på. Så enkelt er det bare. Ja, altså folk som støtter til Steigan, Paul Steigan, han er helt gæren. Mm. Bokstavlig talt, helt psykokommunist. Han er en sånn psykokonspiratorisk nasjonalist, anti-innvandringskommunist. Og som har møtt mange massemordere. Ja, Pol Pot og folk som støtter, mener Steigan er å ta alvor, det bør man bare blokkere. Ja. Rett og slett. Så enkelt er det. Ja. Man lever i en begrenset tid. Mm. Man kan ikke være venner med alle. Ikke bruke ressurser på alle. Og av og til bør man bare liksom blokkere folk vekk. Ja. Og støtter man Steigane, så er man i den grøfta. Ja. Enkelt og greit. En ting som er på gang nå, det var jo det nye pensjonsforslaget for denne komiteen som var satt sammen da. Det er jo så at unge nå må regne med å jobbe flere år ekstra i forhold til dagens pensjonister. Og hvis du er født på 90-tallet utover, så må du kunne stå minst 3 år ekstra i jobben. Dette har vi snakket mye om, i hvert fall i podcasten, og det her vet jeg at du også har kjenner mye til. Og det er jo nettopp den mastodonten som staten har vokst til, og som jo da på mange muligvis, delvis grunn til at det må bli sånn her, for man ikke tar innover seg at man er nødt til å kutte ned omfangelsen til staten. Da må folk jobbe lenger. Ja, sånn er det. Jeg tenker at man i hvert fall ikke skal øke pensjonsutbetalingen til enkelte grupper, sånn som det utvalget foreslår. Mm. Når det gjelder denne saken, så jeg fant den ikke, men rundt begynnelsen av 1990-tallet så skrev Snoen en liten rapport, som Jan Arild Snoen en liten rapport om folketrygden er et pyramidespill. Ja. Og vi gjør alltid narr av folk i miljøbevegelsen som har skremt der. Men vi liberalister har jo, siden jeg ble liberalist for over 30 år siden, alltid gjort narr av at velferdsstaten vil kollapse. Ja. Og sånn. Og den har ikke gjort det enda. Og jeg skulle gjerne lest hvor godt den rapporten til Snoen sto seg i ettertid. Og det har vært veldig flinke til å redde folketrygden. Ja, men det er jo et klart tenkt på at det her er en del av det å unngå kollaps, da. Ja, men pensjonssystemene har vist seg mer stabile og, enn man trodde, i hvert fall vi liberalister trodde for 30 år siden. Mm. Men
det betyr ikke nødvendigvis at ikke det finnes bedre alternativer, og tanken om at man skal spare i fellesskap til pensjon. Mm. Jeg har lyst til å spare til min egen pensjon. Ja, ikke jeg, til alle andre. Jeg har lyst til å ha et privat pensjonssystem, mm. der man tar ansvar for sin, sin der. Og det er jo ikke noe tvil om at man betaler pensjoner, altså dagens arbeidere betaler for dagens Stemtidens. Eldre. Mm. Nei, dagens eldre. Mm. Så de sparer ikke opp, man, it's pay as you go, alt det på seg. Og på et eller annet tidspunkt så vil dette her ikke være bra. Nei, også statens andel av utgifter i BNP er jo, den er jo blitt mastodontisk, den er jo blitt absurd. Ja. Og at man ikke klarer å se det, og ikke klarer å prøve å gjøre noe med det heller. Nei, altså, man kan ikke la eldre mennesker bare dø vekk. Nei. Man må gjøre noe med det, og dermed har man masse forpliktelser for fremtiden, ja. som gjør at man har bygd opp en enorm forpliktelse. Ja. Så Norge burde kanskje bare ta oljefondet, så kjøper vi ut alle pensjonsforpliktelser og sier at nå får dere spare selv. Og på grunn av innovasjon og teknologi og medisinsk teknologi så lever vi jo lenger. Ja. Og så er det så mange som stiller seg spørsmålet hvorfor er det så mange som blir så syk? Det er jo fordi at så går noen 100 år tilbake til det så ble vi bare 40 år gammel. Du blir jo både 80 og 90 år. Det er klart at kroppen ikke i utgangspunktet er genetisk satt sammen til å egentlig leve så lenge, så selvfølgelig vil du dra på det, og det blir utgifter, og vil forlenge livsalderen til det. Ja, men grunnen til at man levde så mye kortere før var jo på grunn av barnedødelighet, stort sett. Så, så hvis du først ble 40, så ble det ofte 70 i gamle dag, 70-80. Men jeg tror at man må rett og slett si at folk har et ansvar for seg selv, ja. Og det der rop om at eldre har det så dårlig, ja, det er bare tull. Det er bare tull. Pensionister er fornøyd med livet sitt. Mm. De er rike som bare F. Mm. Mye rikere enn unge mange barnefamilier. Ja. Så denne her, å kaste mer penger etter pensionistene, det er noe forbannet tull. Pensionistene bør få mindre penger enn i dag. Eller i hvert fall ikke få den økningen som man forespeiler dem. Ja. Bent Johan. Ja. Det er jo 6. januar høring, og selvfølgelig så er det jo til en viss grad, altså storminga, den høringen som er borte, selvfølgelig til en viss grad så er det sirkus, den ene siden skal markere mot den andre, det henger ikke jeg opp i, og jeg ser det til en viss grad da. Men i sammenheng med at jeg lytter på en podcast som heter Will Be Wild, så en podcast anbefaler den om 6. januar storminga, så har det kommet frem en del ting der som jeg synes er veldig fascinerende. Da. Blant annet så viser det seg at Donald Trump, han ville bygge en dyp vollgrav rundt Mexikomuren. Det skulle være så dyp at flyktningene måtte kravle i skjetten jord, og nederst i bunnen så skulle det være fullt med krokodiller og slanger. Der har du menneskesynet til Donald Trump. Sympatisk. Veldig sympatisk. Ja, det var ironi altså. Ja, det var, i dagens verden så må man jo nesten forklare det. Ja. Men jeg synes egentlig ikke det eksempelet er det verste med Trump. Nei, nei. Det verste er jo det at han ikke aksepterer valgnederlag. Mm. At han sprer feilaktig jukseteori om at han egentlig vant valget, og lurer masse folk til å tro at han egentlig vant valget. Og drar inn penger. Han har jo dratt inn 2,5 milliard. Så viser det at den går jo ikke til at å vinne den saken, det går etter han personlig også. Så det er helt absurd da. Det at flertallet skal bestemme har sine svakheter, men det at man faktisk har siviliserte måter å overføre valgresultatet, eller myndigheten når man tar på et valg, det er ekstremt verdifullt, og vi ser hvordan det har gått med land som ikke har det. Da snakker vi om mindre frihet, fattigdom, at det går skikkelig dårlig, og det Trump gjorde med han forsøkte sitt statskupp med å holde makten etter han hadde tatt valget, det er et statskupp, det er et forsøk på det. Han fikk dessverre ikke, eller heldigvis ikke støtte for det. Det at folk fortsatt, akkurat for å si det sånn, de som mener at Trump egentlig vant valget, og er fortsatt bør være den rettmessige presidenten i USA, de er i steigangropa. Ja, de er i steigangropa. Et par ting til da, var det at når jeg hørte på Will Be Wild, Will Be Wild heter det fordi at det var det Trump sa før han gikk opp til senatet, altså. Will Be Wild, ropte han, sant? Og det var det folk følte da. Det er jo kommet en del avsløringer internt fra det henne, rundt den tiden når det foregikk da. Så når mobben der ute ropte «Hang Pence», altså han skulle henge Mike Pence, så sa Trump at ja, kanskje de er inne på noe, og Pence han fortjener det jo. Bare det at du kan si det om din egen vicepresident er helt absurd.
Og så var det en annen nyrekruttert slags agentsjef som skulle holde en briefing med fakta og tall for Trump da. Og hun ble kontaktet og overtalt av det interne NSA til å komme tilbake. Hun hadde flyttet og flyttet tilbake til Washington da. Og så hadde hun laget og forberedt seg med briefing og fakta og tall som hun vanligvis gjorde. Så hun fikk beskjed på at nei, presidenten liker ikke rapportene sånn. Neste gang så må du komme med tre ord og masse bilder. Så vi snakker ikke Donald Trump, vi snakker Donald Duck her nesten. Ja, og jeg vet ikke om jeg liker altså at man skal gjøre narr av Trump. Jeg synes ikke Trump en narr, jeg synes han farlig. Mm. Det han står for ikke latterlig, det farlig rett og slett. Mm. Og måten han oppfører seg på, måten han mener at han egentlig vinner ting og sånn, det er skummelt. Ja. Og mer enn latterlig, altså. Dette er jo et problem med politikk, rett og slett. Ja. For politikk så er det, altså, i markedet så er det bare vinnere. Mm. Sant? Du kjøper den ekle sukkerfri brusen du har, og så har jeg den ordentlige colaen min, og så har vi hele mangfold av ting. Det er ikke så kald lenger. Så vi har hele det mangfoldet. Ja, vi vinner da. Mm. Og i politikken så er det høyre og venstre, taper og vinnere, og da finner folk ned i sin grop. Og aldri samarbeid. Og siden Biden ikke er verdens beste liberaler, og venstrefløyen i demokraterne i hvert fall ikke særlig bra, så har du valget mellom død eller fordervelse, holdt det på å si. Pest eller kolera. Og det skaper en stemning av at du må holde på ditt team. Ja. Det her er som å se fulle fotballsupportere. Det blir som oss, du er heldigvis begge Liverpool-supportere. Ja. Du får ikke oss til å si noe bra om United. Og sånn blir det da i politikken også. Ja, og selv om du av og til... Bortsett fra i fotballen er det ikke farlig. Ja, og du får den, når du får den greia i politikken, så føles det at man må holde med det. Og hvis man da føler at man må holde med Trump, så liker man ikke å holde med noen som er dårlig. Nei. Og derfor begynner man å forsvare han, og så må han fortelle en dypere sannhet, og så er man fanget i den greia. Og det er utrolig skummelt, og ting handler om hvem du tror på, altså hvilke kilder du har det. Og jeg har følt med på valg siden 80-tallet, og jeg vet ikke om noen eksempler der mainstream media har gitt feilaktig eller falsk informasjon om noen valgresultater. Nei. Det gir de riktige valgresultat. Ja. Fox News her med var helt tydelige på at dette er valgresultatet, de var enige siden enn Fox News, alle. Sånn er det. Og så prøver man å gripe til med å forvrenge systemet, og da er du skikkelig på ville veier. Og det som er farlig, sånn den tribalismen da, det blir da ut av det der da, er at det er over 40 millioner fortsatt i USA den dag i dag som tror på det QAnon-greiene, enda det QAnon-greiene som da skulle være nært knyttet til Trump, ikke har truffet på en pøkk, ingenting har truffet, enda så velger altså over 40 millioner mennesker der borte å tro på det. Folk liker å tro på det de tror på. Eventyr. Vi tar et par småsaker til der, det er en ganske tung, må sies det også da. Vi tar den første der, pendlerboligen. Nå har jo man bestemt seg for at man skal ettergå 500 tidligere, altså noen av tidligere stortingsrepresentanter i forhold til pendlerboligen da. Og det er tilbake til 2009. Jeg mener jo at en god del her bevisst har juksa triksa. Det er så enkelt er det bare. Men det at det er altså så himla mange, blant annet så Trettebergstuen hadde jo tatt kontakt med skatteetaten en par år før det her dukket opp, at jeg tror jeg har skattet feil, fikk betalt ekstra skatt, og så har hun likevel fått en smell nå. Altså det at til og med de som har tatt initiativ til å ordne opp i seg, ender opp med likevel en regning her. Samtidig så skjønner jeg, altså min gode venn og gamle kompis Robert Eriksson, han var jo da minister, han var jo stortingsrepresentant fra Trøndelag, han sa en ting på Facebook når det her begynte å kick off. Det var ikke til å misforstå de reglene, mente han. Så for det er ikke gått i dybden, jeg vet ikke hvor komplisert det har vært, men hvis det i hvert fall har vært for komplisert, hvordan pokker skulle de klare å skjønne hva de skulle gjøre riktig da? Skatteregler er jo komplekse. Ja. Det er mye verre for en fattig innvandrer som skal drive business enn andre. Så det å ha komplekse regler er et problem, generelt. Men om... en stortingsrepresentant slipper litt skatt på en pendlerbolig. Det plager meg da virkelig ikke. Men den stortingsrepresentanten vet hvor den bor. Men det som plager meg er at de tar over halvparten av pengene mine i skatteavgifter. Ja. Det er problemet. Ja. Og det gjør det ikke på grunn av at de slipper 100 000 i skatt. Nei.
Nei, men jeg litt sær, jeg litt rar igjen. Jeg vel kanskje litt nærmest katolsk her da, for jeg mener jo at de aller, aller fremste forbildene vi skal ha, de skal sitte på Stortinget. Ja da, men nå må jeg også huske at jeg liker skattesnytteri. Altså det å drive der. Og ja. Sånn sett så har du vri på det, at stortingsrepresentantene snøyt på skatten. Ja. Er det faen med det beste jeg har gjort i hele perioden? Ja, så bra. I stedet for alle de andre tullete tingene de gjør. Det er bra. For å si det med et smil da. Vi sier det med et smil, men det er bra. En ting vi må snakke om i går, Roe versus Wade 1973 har jo sikret at kvinner i USA hadde retten til selvbestemt abort. Nå har da et flertall i høyesterett bestemt seg for å legge til siden historiske dommen. Det gjør at nå da i flere delstater går det mot at abort blir fullstendig forbudt. Ja, jeg så noen som la ut en artig greie. Jeg husker ikke hvem som la det ut, at i den delen av verden så er vi på den tida, og i den delen av verden så er vi på den tida, i USA så er man tilbake i 1943, hvor menn bestemte hva kvinner skulle gjøre igjen. Hva synes du om det som skjer der borte? Jeg synes det er litt pinlig at ikke kvinner har rett å ta abort. Mm. Det burde være en selvfølge i et hvert sivilisert samfunn, at man rett å fjerne en liten celleklump fra kroppen sin. Mm. Og det er den ene tingen. Det andre, jeg tror den dommen er litt sånn dårlig, og hva skal jeg si, litt dårlig juridisk fundert. Ja. Det sier mine juristvenner. Så det beste ville jo være at man fikk en slå fast at man har rett til å ta abort. Ja, men gjennom, du gjorde dem det motsatte da. Gjennom et politisk vedtak. Ja. Nei, men det de gjorde var at de delegerer det ned til myndighetene. Ja. Og da får jeg sånn minne til sånn states' rights. Ja. Som man hadde på 60-tallet, der det var en selvfølgelig at statene kunne bestemme at hvite og sorte ikke skulle gå i skole sammen. Ja. Og du er nede på den greia. Vi er litt forbi det, er vi ikke det? For det som er det liberale standpunktet er jo individuelle rettigheter, ikke statlige rettigheter. Mm. Og kvinner har rett til sin egen kropp. Mm. Og de har rett til å fjerne en celleklump, så lenge det fosteret ikke er levedyktig, så bør de ha lov til å fjerne det fra sin kropp. Hvis du da reiser fra, si hvilket land vil jeg, typen det stat vil jeg, kanskje Texas for eksempel, nå bare tok jeg ut her, og der blir det forbudt for eksempel. Hvis du da reiser til, si California, der er det lov da, og så gjør det der da, så kan du sikkert straffeforfølges når du kommer hjem igjen da. Nei, jeg tror ikke det. Jeg leste noen overskrifter i Reason på at til og med Brett Kavanaugh hadde skrevet at det ikke var lov på en eller annen. Nei. Ikke var noe problem. Nei. Så nei, det tror jeg ikke du kan frykte. Nei. Det som er jo det at nå kan du kanskje få ordentlig gode, lokale abortlover som gir kvinner gode rettigheter i noen stater. Ja. At det kan være positivt. Men hele denne her greia er jo sånn, amerikansk konservatisme, det er noe jævla svineri for å si det. Det er trumpisme det her. Ja, nei, ikke nødvendigvis. Dette her mente jeg før Trump. Men han har forverret det da. Ja, og han har flyttet målstolpen, rett og slett. Ja, men dette her er en mer kompleks sak, men jeg tror vi er helt enige om dette her. Mm. Men det viktige her er at det er ikke en nevn, det er ikke en strikkepinne. Nei. Dette her er kvinners siviliserte rett til å bestemme over sin egen kropp. Ja. Og det har ikke vi den andre noe med å blande oss bort i, altså. Nei. Og så lenge, som du sier, en liten celleklump inni der da, så forstår jeg på et eller annet tidspunkt at si at du er et halvt år på vei, så begynner det å bli litt sent i forhold til hva som skjer i magen din. Men inntil den grensen hvor det er da, en liten klump, så er det for pokker uansett ikke våres business å blande oss bort i da. Men jeg har jo også lyst til å snakke litt om den norske dobbeltmoralismen her. Ja, For Roe vs. Wade var jo mye mer liberal enn den norske lover her. Så konservative Texas hadde jo mye mer liberale abortlover enn Norge. Mm. Så vi skal ikke si det her i Norge også, på sin høye hest og tro at vi har vært bedre enn USA har vært. Nei. Så vi burde jo se til våre egne greier og liberalisere norske abortlover. Mm. Jeg tror vi skal ta og runde av der, Bent Johan, med det, så sparer vi et par av de siste sakene til mer treff når kanskje Ole er tilbake, og du skal jo videre, for nå begynner det å bli litt bastu her igjen da. Men vi vil oppfordre absolutt, absolutt alle lyttere til å gå inn på liberalen.no, lese daglige nyheter der, det er masse flott som skrives der, masse flotte folk som skriver ting der, og ikke minst så vil vi gjerne at du tipser din venn, din venninne, hvem som helst om Liberalen podcast, og i det hele tatt så sier vi bare frem til neste gang, så sier vi bare takk for i dag, Bent Johan. Hyggelig å være her.